Hallo, alle sammen. Så vi skal fortelle dere den der taktikken jeg tenkte vi kunne prøve i krigen. Før jeg gjør det, så skal jeg bare si fra at jeg tar opp telefonen. Så hvis dere ser på telefonen, så holder den bare vannrett, og så tar du bare fullskjermsvisning, og da får du video over hele telefonen, da. Så taktikken jeg tenkte vi kunne prøve i neste krig, da, er jo som følgende. Skal vi se, jeg kan jo for den saks skyld gå inn på krigssiden og så redigere forsvarslaget mitt. Det her er ikke forsvarslaget mitt, det her er bare for å vise dere. Så det jeg tenkte, det som er da at helten som står i midten heter tank da, på engelsk. Så det er tanken, det er den som tåler mest juling som vi skal sette i midten. Så for eksempel hos meg så er det Ares, som du ser her. Han er den sterkeste jeg har med mest liv. Så det jeg tenkte, for å gjøre det mest mulig vanskelig for fienden, at vi alle har samme fargetank. Si for eksempel rød, hvis alle dere har en sterk helt som er rød. Neste, ved siden her, venstre og høyre, det er flanken til helten i midten som er tanken da. Det er flanken hans. Begge flankene, venstre og høyre flanken. Så tanken er da at for å ta ned Ares, så må du ha helst tre blå helter for å ta ned Ares, for Ares er skikkelig sterk. Så da vil jeg si, da må du ha et par av blå helter for å ta ned en rød helt veldig kjapt. For å unngå å få manaen høyt nok til at Ares går av. For hvis Ares går av, så er det veldig, veldig vanskelig å ta han. Så tanken min er da, for eksempel, her er bare et eksempel, hvis vi tar en rød helt i midten, så tar vi, for hvis vi har en rød helt i midten, så vet vi at fienden må bruke tre blå helter for å ta ned den røde helten i midten. Da tenker jeg at vi bruker to blå sånn flanker, for da blir det nøytralt til det fienden må bruke for å ta ned tanken, og da blir det mest sannsynlig at de flankene kommer til å gå av, før han rekker å ta ned tanken i midten, hvis han klarer i det hele tatt å ta ned helten i midten her. Så, men for min del da, så har ikke jeg noe særlig. Jeg har jo Kirill som jeg har fått levelet opp litt. Han forsvant i Ares. Jeg har jo Kirill her, som er litt levelet opp, ikke så veldig da. Så jeg kan bruke her, og så kan jeg bruke enten Boril der, eller jeg kan jo for en saks skyld bruke Isarnia og Boril på venstre og høyre. Så det er jo en idé da, å gjøre sånn. Og når det gjelder å ha vingene, så kan du ha hva som helst annet enn de fargene som er de tre heltene allerede der. Så for min del så kunne jeg tenkt meg å bruke for eksempel Horgal, fordi han får ned forsvaret til fienden med 34%, som er egentlig veldig bra. Det anbefales på det sterkeste å ha en slik helt helt til venstre, og så Kirill der hvor han står, for da booster han angrepet til resten av heltene og til hele laget ditt, for en saks skyld. Så noe sånt nå, sånn som den. Og så trenger vi en healer. Da kan jeg bruke en gul healer, som er Vivica. Kan jo for den saks skyld bruke en mørk healer, som er enten Sabina eller Kunsten her. Kunsten er jo egentlig ikke levelet opp så veldig. Han har ikke fått opp spesialen sin helt opp heller. Men det er jo en idé vi kan prøve. Hvis dere ikke har noe bra rød eller blå helter, kan prøve med gul for eksempel, gul tank eller lilla tank. Hvis vi tar en gul, så tar vi gul i midten, så tar vi lilla rundt. Og så kan vi for eksempel ta enten rød eller grønn på sidene. Mariana har jeg der, ikke levela opp, men greit nok. Kan brukes. Eller for eksempel ta blå, det spiller ikke så veldig stor rolle hva du har på vingene. Så lenge den tre midterste, for den tre midterste heltene dine, det er de viktigste heltene, det er de som er gående med en gang, det er de som blir angrepet mest, særlig helten i midten, tanken din. Så den anbefales å være så sterk som mulig, derfor jeg har Aresen min som er nesten maksa ut. Jeg trenger 7 leveler til så jeg maksa ut. Men det tar så lang tid å få maksa ut. Hvis det er en merkelse nesten ikke når jeg tar. Skal vi se, hvis vi for eksempel nå har vist rød, mørk, eller lilla,
Og gul, hvis vi tar for eksempel lilla i midten. Sartana er jo egentlig veldig sterk tank, men min Sartana er ikke levelet opp så veldig mye. Så jeg kan for eksempel bruke Sartana eller Kiona. Kiona er litt mer enn Sartana da. Hvis jeg gjør sånn, så kan jeg ha Vivica der. Skal jeg for eksempel ha Lixu, eller jeg kan bruke Chao på den andre siden, selv om ingen av de har levelet opp så veldig mye, eller? Men det er jo en idé da. Så for eksempel mørkt der, eller kanskje bedre å gjøre... Kanskje bedre å gjøre noe sånt nå. Isarna er egentlig veldig bra hvis det går av. Men det var ikke så veldig bra hos meg. For jeg har veldig lite liv. Jeg har fått maksa opp. Levela opp, mener jeg. Også sånt nå. Det funker også bra. Eller hvis du har sterk grønn helt. For å ta ned en grønn helt, så må du ha røde helter. Tre røde helter for å ta ned. Og da kunne det her vært en idé. Det her. Ares allierte får 50, pluss 54 angrep, og så får de pluss 36 kritisk sjanse, og så healer den 720 i de fire runder. Det er jo for meg da, så er det her veldig bra. Elena er veldig sær, for hun har perfekt ripost, eller motskade, eller motangrep heter det da. Det kunne også vært noe. Også for eksempel ha et par mørke helter rundt. Det er det jeg tenkte med den strategien vi kunne prøve på. Så da hadde det vært fint hvis dere kunne si fra hva dere har av helter, så vi kan få til den taktikken her. Så hvis for meg, for min del, så er det best hvis dere har, men det her er bare for min del også, for siden jeg har sterkeste heltene mine er røde helter, rød og lilla, som du ser her nå. Så hvis dere har sterke røde helter, og et par blå, så er det her bra for meg. Hvis ikke, så funker det fint med enten gul tank eller lilla tank. Grønn også for den saks skyld. Så jeg kan jo få levelet opp før krigen begynner, så kan jeg få levelet opp noen her. Jeg har treningslærerne mine her, tre stykk som kjører på TC20, hysj, jeg prøver å få tak i en spesiell helt. 6 minutter til den er ferdig. Legendarisk der også, og så kjører jeg legendarisk her også, som den her skal jeg avbryte, eller ikke avbryte, men når den her blir ferdig, så skal jeg ikke kjøre det lenger. På den her så kjører jeg nummer 2, vanlige og uvanlige helter. Grei hastighet, jeg får en helt per halvtime. Ja, det går. Det her er strategien er da for dere med en god del helter da. Så det her det anbefales for alle, men jeg skjønner jo det at ikke alle med lav level har så bra helter som kanskje noen av oss har da. Så jeg har en Elena til der som jeg ikke har fått level opp noe som helst. Jeg har egentlig mange. Thorn driver og leveler han opp nå, men det vil jo ta en evighet å få han opp. That's what she said, by the way. Colin, som du ser, par stykker han, og jeg har egentlig bra helter, men jeg har ikke fått levelet opp alle sånne. Så det er strategien. Så tanken da er at vi som er litt sterkere, vi går etter de som er sterkest, og så rydder opp de som er litt svakere på laget vårt. De går og rydder opp det vi allerede har angrepet. Fordi når du, på det første angrepet du tar, hvis du ikke klarer å ta den, så er det egentlig best å la den være. Så kan noen andre få prøve seg, og da kan du gå etter en annen som er sterk, for å få mest mulig poeng. Det er det som er poenget med krigen da. Eller, poenget med krigen er å vinne krigen, men for å klare å vinne krigen på enklest mulig måte. Det er et forslag, så si fra hva dere synes.